Velkommen alle sammen. Mitt navn Tom Haugen, investeringsøkonom i Nordnet. I dag har vi med oss Axactor, CEO Endre Andenæs, CFO Geir Johansen. Velkommen. Bakgrunnen for det vi gjør her i dag er en henvendelse Nordnet fikk fra Aksjeforum om å levere litt innhold og content for dere. Det sa vi ja til, og resultatet i dag er jo strålende. Vi har jo klart å få inn management i Axactor. Det kan jeg fortelle dere at det er ikke alltid lett. Disse gutta her er veldig busy. Så vi gjør det som følger. Jeg har laget fram noen spørsmål som de er forberedt på, og seansen kommer til å ta ca. 20 minutter. Så kjører vi egentlig bare i gang. Ja, er vi klare? Absolutt. Jeg har... Det som er litt morsomt med at det er Axactor som er i dag, er jo at Nordnet, som dere sikkert flest kjenner til, er jo en internettbank, og vi har 6900 aksjonærer i Axactor av 8300. Ja, så ja, vi er ganske godt representert hos dere. Det har vært stor interesse blant selskapet for våre kunder lenge. Så jeg er utvilsom en av de selskapene som er mest populære. Jeg så det var femte mest selskap som har mest aksjer, utenom liksom Statoil og disse selskapene her. Så det er jo veldig spennende. Da har jeg et spørsmål til deg. Jeg har stresset dette med for våre kunder lenge, det å treffe management. Dette er jo da selvfølgelig en unik mulighet til å kunne treffe dere på så nært hold. Så da tenkte jeg, kunne du kanskje si litt, Endre, litt om deg selv og din historie og litt om det teamet du har bygd opp her, ikke her, men i Axactor? Ja, det skal jeg gjøre. Bakgrunnen min er 18 år fra IBM, i forskjellige stillinger i Norge og internasjonalt. Og så gikk jeg over til CEO-stillingen i det som het EDB Business Partner den gangen, som nå er en del av Evry. Jeg var der i 7 år. Og så gikk jeg videre til Lindorf og var der i ca. 5 år som CEO for Lindorf. Og så startet vi Axactor for et drøyt år siden. Så har vi da selvfølgelig, det som var viktig da vi startet Axactor, var jo da å bygge et team som punkt 1 hadde erfaring fra industrien. Det var veldig viktig. Punkt 2 hadde også, jeg vil si, omfattende ledelseserfaring. Og også et team som er villig til å stå på, jobbe hardt, og som klarer å eksekvere forholdsvis raskt. Så vi har et team hvor de fleste kjente hverandre på forhånd. Vi var heldige å kunne egentlig plukke det vi ønsket internasjonalt, så vi har et veldig, veldig bra fungerende ledelsesteam. Så det er nok noe av nøkkelen til at vi har klart å gjøre såpass mye som vi har gjort på forholdsvis kort tid. Nemlig. Dere kom jo rekordkjapt på børs, for å si det sånn. Ja. Dere valgte jo en litt utradisjonell måte å komme på børs på. Dere gikk jo via et svensk selskap, faktisk, som heter Nickel Mountain Group, NOG, som var egentlig en slags skalløsning. Kan du fortelle litt om hvordan den prosessen fungerte? Ja, bakgrunnen for det var jo egentlig at vi hadde jobbet frem jeg vil si, en strategi og tanke rundt hvordan vi ønsket å lansere Axactor. Og når det var klart, så tenkte vi at nå må vi jo få tilgang til kapital, som er en viktig del av forutsetningen for å drive denne type virksomhet. Og da var muligheten for å hente egenkapital på børs en åpenbar mulighet. Og vi gikk raskt i gang der med å sondere hva vi kunne gjøre rundt det. Og da var NMG tilgjengelig gjennom den eierstrukturen som var den gangen. Det var et selskap med drøyt 6000 aksjonærer. Det var 50-60 millioner svenske i kassa. Og vi hentet da drøyt 400-450 millioner i egenkapital. Og var også heldige å få på plass en fasilitet med DNB den gangen. Så en ramme på 100 millioner euro. En lånefasilitet, en type accordion. Hvor vi da fikk 25 millioner euro som første installment, og så har vi da bygget videre på det og annonserer i dag den tredje transjen. Det vil si at vi da har trukket opp i løpet av en periode nå ca. 75 millioner euro på den lånefasiliteten. Og så kom Nordea inn etter noen måneder, så nå har vi da DNB og Nordea inn i den fasiliteten. Så har vi da hentet 1,2-1,3 milliarder til etter at vi da hentet disse 450 initielt. Så det er litt av det vi har gjort disse 12-13 månedene. Nemlig.
Det har jo skjedd mye på eiersiden, så det har jo, når du hentet de 4 millioner, så fikk du noen sterke kapitalsterke aksjonærer, så det har jo vært veldig positivt. Ja. Kan du fortelle, eller dere fortelle litt om forretningsmodellen til Axactor, så ser jeg kan liksom skjønne litt om hvordan det er bygget? Det er en forholdsvis enkel strategi, og det har vist seg at det har fungert forholdsvis bra. Så tanken vår var jo å, basert på den erfaringen store deler av teamet hadde, var jo å satse i de markedene vi hadde relasjoner. Og da tenkte vi som utgangspunkt at vi ønsket å dekke hele verdikjeden innenfor inkassoindustrien, det vil si tidlig collection, det man kaller amicable collection på engelsk, den legale delen, legal collection, og det som da også ligger ute i halen, som er mer overvåking, hvor det er krav som ligger på overvåk. Og så sa vi at vi ønsker i tillegg å ha muligheten til det å gjøre en både tredjepartsinkasso, det vil si at vi gjør inkasso på vegne av andre, det for oss er det primært banker, men også da muligheten til å kjøpe portefølje, hvor vi eier porteføljene selv. Så sa vi at hvis vi kan finne i de største markedene i Europa, finne inkassoselskaper, det vi kalte inkassoplattformer, som var veldrevne, men egentlig subscale, så visste vi at hvis de klarer å levere en EBITDA på 20-30% og er subscale, så er det en veldrevet bedrift. Så tenkte vi at da kjøper vi de til en gunstig multipel, og så fyller vi volym inn i det maskineriet. Og det er primært det vi har gjort, at vi da brukte 2016 på å etablere selskapet i Tyskland, i Spania, Italia og Norge, ved å få tilgang til denne type plattformer, som vi etter hvert nå begynner å fylle med volym for å få skalafordelene. Nemlig. Det bringer meg egentlig til neste spørsmål. Jeg har jo alltid skrytt fælt av deg med den sagt at Endre var jo mannen som tok Lindo fra pølsebåt til 17 milliarder. Jeg vet ikke om det stemmer eller ikke, men uansett, det var jo... Men det som er poenget, og det er litt av det at vi tok jo, vi doblet jo omsetningen på 4,5 år, vi doblet bunnlinjen på 4,5 år, og det er jo flere fra som var med på den reisen som jo nå er med på dette, så det er folk som har gjort det før. Så det er litt av poenget. Så opprinnelig så var det liksom Spania som jeg skjønte at din relasjon var veldig sterk, men dere har også trukket Italia, ja. Også Tyskland, og så har det kommet litt sånn slengende tilfeldig, har jeg skjønt, Norge også. Ja. Ikke helt tilfeldig, men... Nei, det har bygd seg ganske mye inkasso-potensial der. Kan du kort fortelle litt om de ulike landene og hvorfor dere har valgt akkurat de? Bakgrunnen for det er punkt 1 at Tyskland, Italia og Spania er de største markedene når det gjelder misligholdt gjeld i Europa. Det andre var at vi hadde god tilgang til beslutningstagere, altså et stort nettverk. Det gjelder både da beslutningstagere innenfor bankene, men også de som fasiliterer en del av disse porteføljesalgene på vegne av bankene. De hadde vi gode kontakter med. Og det var også da kunnskapen vi hadde om disse lokale markedene, som gjorde at vi klarte ganske raskt å identifisere hvilke type selskaper vi skulle kjøpe, og fikk rask tilgang på det, så det ligger litt bak det vi har gjort. Så vet vi at en ting er at det er de største markedene, men vi vet også at her er det forventet størst tilvekst, så det var litt av bakgrunnen for at vi gjorde dette. Og så kom Norge opp, fordi vi har sett litt det du er inne på, at konsumentbankene har jo hatt en kraftig vekst. Det har vært en kraftig vekst på kreditgivning, og det gjør at vi forventer jo, og ser allerede tegn på det, at det kommer store volymer også i Norge. Så det var bakgrunnen for at vi også kjøpte oss inn i Norge forholdsvis raskt. Så som jeg har forstått det, så er jo relasjonsbygging et ganske stort element i deres bransje, og så som jeg har skjønt det, litt av fordi bankene, det er jo på en måte bankenes kunder som på en måte gir slipp på, som da andre systemer skal ringe og innkøve den kapitalen. Det er viktig da at det gjøres på en solid måte. Ja. Hva er grunnen til at dere har klart å bygge opp så sterkt nettverk i disse landene? Nei, som du sier, så er relasjonene veldig viktige i denne industrien, som i mange andre industrier selvfølgelig. Men det har litt med at dette er en type business process outsourcing, hvor du enten gjør inkasso på vegne av banken, og da krever banken at det er corporate governance, at det er compliance, og at det er ethical behavior på den måten man driver inn pengene på. Men det er like viktig for bankene når de selger porteføljer, at det er en seriøs kjøper,
som kan dokumentere akkurat det jeg sa, at det gjøres på en riktig måte, fordi selv om vi juridisk sett har overtatt en gjeldsportefølje, så slår det veldig fort tilbake på banken, som er the origin of the claim, hvis ikke vi gjør dette på en riktig måte. Og da var det jo det at det nettverk vi hadde i de landene vi etablerte oss i, de visste hva dette teamet sto for, og vi hadde relasjonene, og når de også har sett at vi har systemene bak, så har vi fått tillit gjennom det. Nemlig. Ja, men det er bra. En av de tingene jeg la merke ganske tidlig i Axacto var den gunstige funding dere klarte å få til. Ja. Så jeg vet ikke hvor mye dere har kommunisert på det, men dere har vel kommunisert at det er 3% funding dere har på i DNB? Litt mer, men Geir, du kan jo utdype det litt, hva? Ja, vi har egentlig to fasiliteter på plass. Hovedfasiliteten har vi da med DNB og Nordea, som kjenner industrien og aktørene veldig godt. Selv om vi er et ungt selskap, så er det jo, kjenner de aktørene i ledelsen godt, og veldig mye av det som har skjedd opp til frem til i dag har vært bygd på tillit. Så vi bruker mye tid på å være sikre på at bankene skjønner oss, vi holder dem informert om hva vi driver med og hva vi tenker på, slik at vi leverer både til markedet og til bankene det som er planlagt. Så det er den store fasiliteten vi har i Norge for å dekke behovene våre i Spania, Tyskland og Norge da. I tillegg så har vi en mindre fasilitet i Italia med lokale italienske banker, hvor vi faktisk har veldig gunstige terms med 100% finansiering på veldig lav rente, som gjør at det er veldig enkelt for oss å få finansiert opp de porteføljekjøpene vi gjør i Italia. Mm. Jeg synes du nevnte sist at det får funnet nesten gratis her i Italia. Ja, nesten gratis er det kanskje. Vi har faktisk talt bare 2% margin på de lånene vi får i Italia. Og det som var morsomt da vi først kom inn på eiersiden i Italia, var jo at de regionale bankene som tidligere har gitt noe lån til et selskap som vi kjøpte, de begynte jo faktisk å ringe oss og spørre om vi trenger mer penger, fordi at de ser nå at det er et nordisk børsnotert selskap som er counterparty-risken deres, som gjør at de er villige til å låne ut mer penger. Så vi har hatt veldig, veldig fin erfaring i Italien. Tilgang på ny kapital og til gunstig rente og med 100% giring. Ja. Så det er en fantastisk fasilitet vi har der. Og den øker fremover. Så må vi også nevne at vi den supporten vi har fått fra aksjonærene våre gjennom de siste 12-15 månedene har vært fantastisk. Og har selvfølgelig også bidratt til den veksten vi har vært i stand til å gjennomføre. Mm. Jeg tenkte vi skulle prøve å gå litt mer inn i driften, og jeg husker jeg var på presentasjonen, og da var du illustrert litt det med å implementere deres software og systemer inn i de ulike systemene i Europa, altså de landene dere kjøper i Kassa-Europa. Kan ikke du prøve å illustrere litt for seerne hvordan dere klarer å effektivisere denne innkrevingen? Ja, hvis vi da ser på, vi har bygd opp et callcenter i Spania, hvor vi har kjernesystemene våre for effektiv drift. Det er da det vi kaller et collection-system, som forvalter de porteføljene vi kjøper. Og i tillegg har vi på toppen av det en dialer, som er et automatisk computer som bestemmer hvem som skal ringe, hvilken kunde vi skal ringe på, og håndtere innkommende og utgående telefoner. Og vi har faktisk alt noe som vi kaller traffic control. Det er to senior personer som sitter og monitorerer 70-80 mennesker som ringer 60-70 telefoner om dagen. Og vi kan monitorere hvor lenge samtalen varer, hvor mye pauser de har imellom, og også lytte inn på linja. Så vi får en voldsom effektivitet ut av de menneskene vi har på callcenteret vår. Det jeg tror er viktig å understreke, det er at vi har, når vi har kjøpt disse selskapene, vi kjøpte jo 5 selskaper i fjor, så gjør vi umiddelbart en standardisering av IT-systemene. Mm. Så det eneste som er unikt fra land til land, det er selve kjerne-collection-systemet. Alt annet standardiserer vi fra dag 1, og det kommer nok til å skille oss litt fra konkurrentene, for vi har ingen legacy. Vi standardiserer med en gang. For eksempel så har vi da Intility Cloud Computing, som leverer alt av infrastruktur for oss. Dialeren, som Geir var inne på, som er dette verktøyet, som er en type ringerobot, som ligger på toppen av collection-systemet, det er standard i alle land.
Og da kan vi også gjøre best practice sharing mellom landene for å se hva fungerer og hva fungerer ikke. ERP-systemet, altså finanssystemet til Geir, det ble helt likt implementert i alle land. Datavarehus, business intelligence, alle disse tingene standardiserer vi fra dag 1. Og det gjør at punkt 1 så får vi en, jeg tror, en veldig effektiv kostnadsstruktur. Jeg tror vi kommer til å konkurrere på det fremover, for det er ingen tvil om at konkurransen har økt de siste årene også i denne industrien. Det gir oss en konkurransefortrinn, og så får vi en helt annen styring og kontroll, og kan begynne å kjøre forholdsvis rigid på de KPI-ene vi definerer sammen med landene, som skal være de rådende KPI-ene for selskapet. Noe som gjør at vi får ett datasett som er likt for alle land, altså hvordan vi tolker dataene. Og det gjør at vi kan sammenligne effektivitet på tvers av landegrenser og lære. Hvis vi ser at det er et senter som gjør det veldig mye bedre enn andre, så sier vi ok, hva er det disse gjør som andre ikke gjør, og så tar vi den praksisen og implementerer i andre land. For det som er viktig er at vi har da laget det vi kaller en Axactor Operating Model, og den ser lik ut i alle land. Organisasjonen ser lik ut, systemene bortsett fra selve kjerne-collection-systemet ser likt ut, og da er det mye lettere også benchmarke mot hverandre. Så det kommer nok til å drive en ganske kostnadseffektiv struktur fremover. Jeg visste at dette var kanskje veldig hyggelig, så tiden går. noen voksesmerter her ute på her. Dere har jo vokst enormt fort. Hvor mange ansatte er det? Nærmere 1000 år? Ja, vi er ca. 900, men jeg vil si at vi har vokst fort, men kontrollert. Men så skal det også sies at vi har jo det som er viktig for oss nå i 2017, det er jo å få virkelig satt grunnmuren skikkelig, ref det vi nettopp har vært innom, at vi må få en felles infrastruktur, felles systemplattform og så videre. Det er vi ferdig med å få. Og så må vi fylle maskinen med nye porteføljer, slik at vi får skalaeffekten forholdsvis raskt. Og nå går jo de porteføljene vi kjøpte i 2016, går jo inn i full produksjon nå i 2017, og da kommer cashflowen. Dere har jo hele tiden kommunisert at dere vil ha en minimum IRR på 10%. Ja. Kan du kommunisere noe rundt det? Ja, altså, det er absolutt minimum på 10%, og det har litt med risikobildet å gjøre. Det har litt med at vi er et nystartet selskap, og vi opererer, altså viktig understreke, primært innenfor det vi kaller unsecured non-performing loans, både da på tredjepart og når det gjelder kjøp av porteføljer. Det representerer, av dette store NPL-markedet i Europa, så representerer det mellom 10 og 20%. Det er litt fra år til år og fra land til land. Men vi har jo kjøpt porteføljer på mye bedre IRR enn det. Så vi har sagt at vi går ikke under 10, og nettopp for det i forhold til risiko, så gjør vi ikke det. Men det viktige for å få IRR-en bedre enn det vi bygger som business case, er jo de operative tingene jeg nettopp var innom. Nemlig at vi får effektive collection-systemer og kan kjøre etter produktivitet og KPI, som vil da drive forhåpentligvis IRR-en høyere enn det som lå i det opprinnelige business case. Dere har holdt på nå i litt over et år, og det tar jo tid, og dere har jo også fått tid. Markedet har jo vært veldig positive og støttende til PowerPointen, synes jeg, på en posisjon. Men dere nærmer jo oss en tid hvor dere må begynne hvor markedet vil begynne å se på tall. Ja. Går fra en litt sånn oppstartsfase til en litt mer sånn leveringsfase. Ja. Kan du kommunisere hvordan det kjennes? Ja, nå begynner vi å nærme oss fjerde kvartals presentasjon, så vi skal være forsiktig med hva vi sier, men du spør hvordan det kjennes, og det kan vi si noe. Så det er klart at 2016 var preget av at vi kjøpte 5 selskaper inn i 4 land, rådgivning rundt det, rådgivning rundt å etablere selskapet, hente penger og så videre. Og vi kjøpte også porteføljer for ca. 70 millioner euro, og med litt rådgivning rundt det. Så det har vært et etableringsår i høyeste grad. Men vi er jo veldig komfortable når vi ser nå på 2017 og fremover 2018 også, at når vi får den felles grunnmuren som jeg nevnte, og vi får porteføljene våre i produksjon, som vi nå har, så kommer cashflowen. Så for oss er 2016 historie, og så ser vi fremover på 2017 og 2018, og det er ingenting som tyder på at det skal bli et dårligere marked enn det har vært de siste 4-5 årene. Ja, det er tøffere konkurranse,
Vi har sett enkelte land hvor man priser portefølje, i hvert fall konkurrentene, på under 10%. Men til tross for det så vet vi at det er nok portefølje, det er nok å jobbe med, og vi er jo da veldig komfortabel med den pipeline vi har med oss fra 2016 og inn i 2017, og som jobber nå kontinuerlig med. Så det er jo, en ting er jo da porteføljekjøpene. Det andre er jo at vi jobber aktivt med å få nye tredjepartskontrakter, fordi det ligger en veldig bra cashflow i de tredjepartskontraktene. Og det gjør også at vi får med mye statistikk og data, som er en viktig parameter inn i prisingen på porteføljesiden. Men så er det jo en faktor som vi ikke har vært innom nå, og det er jo en trend i Europa, og det er jo at flere og flere banker selger unna sine egne collection-enheter med lange kontrakter på eksklusiv collection. Det betyr at da kjøper vi ikke porteføljen, men vi kjøper en rettighet til å kollekte på de kravene, de og de kravene over en gitt periode. Så dette er en typisk business process outsourcing. Mm. Og tilbake til relasjonsspørsmålet, så er dette veldig viktig, at du er i posisjon når bankene gjør denne type carve-outs. Og når du da får kjøpt denne type enheter med eksklusiv rett til å kollekte på tredjepartsområdet, så får du også en fantastisk skalaeffekt. Da får du en veldig, veldig ekspansjon på marginen når du får kjøpt den type rettigheter eller carve-outs. Så det er en veldig viktig del av strategien vår i forhold til å balansere dette mellom tredjepart og porteføljen. Så det er ikke noe, du er ikke redd for at telefonselgeren ikke skal ha noe å gjøre? Liksom. Nei, jeg er ikke det. Det er bra, det er snarere tvert imot, ja. Og det er klart, og det er et veldig viktig poeng for det. Fordi denne dialer, denne ringeroboten, er jo ikke implementert ennå. I Spania har vi startet, og så rulles dette nå ut gjennom første halvår i alle land. Det er klart at effektiviteten vil jo komme gjennom 2017. Mm. Over på litt ting som ikke alltid er så morsomt å prate om, men risikobildet er jo alltid greit at du skal ha med her. Og det er jo nye potensielle reguleringer. Er det noen ting her som dere ser som som kan komme som en sånn liten svane på siden? Black swan? Nei, egentlig ikke. Vi har jo sett det tidligere at det kommer nye regulatoriske krav. Man endret jo salærregimet i Norge for en del år siden. Det kom statute of limitation i Finland med altså en 15-års grense. Men det er jo egentlig bare da å tilpasse organisasjonen, kostnadsnivå og så videre i forhold til de regulatoriske endringene som kommer. Og dette, det er ikke unikt for oss, det vil jo så få ramme hele industrien. Så ut fra konkurransekraft og så videre, så mener jo vi at det er ikke veldig høy risiko rundt regulatoriske ting. Andre operative ting tror jeg vi har rimelig god kontroll på. Det er klart vi er ekstremt intensive på IT-området som et eksempel, men der har vi gode leverandører, vi har sikret oss godt rundt det, så jeg ser ikke noe stor risiko i vår operative modell. Er det noen nye muligheter som har dukket opp siste året? Nå er det jo på en måte etablert i fire land. Har det kommet noen nye satsingsområder, eller er det sånn, kjører dere på med det dere er best på? Primært så er hvis du ser på prioriteringene for 2017, så er det å få opp denne grunnmuren. Det er å fylle volymer inn i maskineriet for å få skaleeffekter og cashflow. Og så er det selvfølgelig da det at det er en konsolidering i industrien. Du har sett Intrum og Lindorf gå sammen, nå skal det godkjennes av konkurransemyndighetene først. Men det åpner jo også muligheter kortsiktig for en del aktører, mindre aktører som oss, tror jeg. Så vi er veldig optimistiske, vi på bildet fremover, for at vi har etablert oss som en av topp 10 i Europa innenfor denne industrien. Det har vi gjort på et år, og vi har ikke tenkt å stoppe der. Og vi ser muligheter både i de markedene vi er, men selvfølgelig også ser vi nøye på hva som skjer i andre geografier. Nei, da tror jeg nesten vi må avslutte det, men dere har jo sagt at dere skal bruke ca. 18 måneder på å komme dit dere er i dag, så dette har gått veldig, veldig fort. Det betyr at det er dyktige folk dere har jobbet med dere. Så da vil jeg vel egentlig bare ønske dere lykke til videre, og så håper vi at vi ser dere en annen anledning. Takk for det, vi kommer tilbake. Bra. Ja, ha det bra.